velkommen til Peter Demerov på orgel. Sundare festivalkor. Jeg er 19 år. Rønteblandet kor. Jeg er over 140 år. Sammen, og hjertelig velkommen hit til Sjøborg for en minnerik og en lærerik lærerskveld. Jeg vil ønske spesielt velkommen til våre æresgjester, Nobelprisvinneren Maybritt Moser og Edvard Moser. I Ulstein har vi trippel verdensmester i hekkeløp, men vi har ingen Nobelprisvinnere. Så det er en stor ære for oss i dag å få være vertskap til to av dere. Takk for det. Og så er det noe eget med å kunne samles her i Ulstein, det naturlige midtpunktet av nabokommunene her på Søren. Fra spøk til alvor, jeg vil si at vi føler oss litt tilknyttet av dere. Edvard og Maybritt. Vi vet at noen av grunnsteinene i deres imponerende karriere ble lagt her i Ulstein, på Ulstein videregående skole. Og vi gleder oss til å få høre litt mer om det i løpet av kvelden. Vi skal også få gå i fotsporet til Nils Jarle Sætre, som gikk ut på en lang reise, vandring, til inntekt for forskning på Alzheimer. Så nå gjenstår det bare en ting, og det er å si nytt konserten. Og med det så overleverer jeg ord og toner tilbake til denne Svein. For anledningen står jeg på en pidestall her. Vi skal starte med den sangen som kanskje aller mest naturlig å starte med. Den første sang. Den er skreven av, som dere vet, av Per Sivle, som døde før moren. Før han var 3 år, så døde mora til Per Sivle. Før vi synger den, så skal vi gjøre litt ære og stå oss på han som har laget melodien til den her. Det er Lars Sørås, den eldre. Han har laget ikke så mange melodier, men han har laget den her som vi skal synge. Og først skal vi presentere den. I parentes som jeg nevner til sonen Lars Sørås, den yngre, han har laget tonen til det lysere stille grendet. Så det er litt av en familiebedrift vi er vittne til. Men først skal vi da synge høre tonen på den første sång. Det er du. Ooh.
første vers. Den første sangen. Så det var kanskje noen som lurer på hvorfor akkurat denne invitasjonen og den honnørkonserten her. Det slik at vi mange, veldig mange som har fulgt noen fantastiske karriere og reise. Vi har også noen som var så heldige å ha dere som elever. Vi har også hatt et slags kjennskap og vennskap fra alle tommelen opp på Facebook. Men det er ikke en hjerte. Ja, man har ikke hjerte. Men jeg tror ikke det var diskvalifisert om vi sa til regjeringen som inhabile. Det er ikke på det nivået. Og et litt annet kapittel som jeg nevnte med Edvard, det var et vennskap, eller et, ja, med faren til Edvard. Han var orgelbygger, som dere vet. Og i sin tid så fikk jeg mulighet til å bygge et orgel. Takket være far til Edvard. Et pipeorgel som det er en lang historie, men det orgelet hamna i Majorstuen kirke i Oslo i sin tid. Og det er et helt eget kapittel. Men det takket være far din som så i nåde til meg og så at jeg var interessert i musikk og lage instrument. Han stilte opp. Så er det slik at når jeg hamna jo da uheldigvis på St. Olav. Og der, i behandlingstida, så vandret jeg mellom bygningene, og da var det uunngåelig å se et svært skilt der stod Norwegian Brain Center, med flotte bilder av dere to. Og på kunnskapssenteret på St. Olav, der kom det fort opp et svært glassmonter med bilder, eller ikke bilder, med kjolen som du hadde på Nobelutdelingen med flotte nervetråder, spesialdesignet tydeligvis, og bilder med medalje, nei, ikke bilder, det var vel medalje og overrekningsseremonier. Så det fortalte meg at både på NTNU og på St. Olav så var det nesten euforisk stolte av det dere har gjort. Og at de plutselig har fått da Nobelprisvinnere i sin midte. En annen dag jeg gikk der, så gikk turen opp i fjerde etasje på Kavli-instituttet og spurte om det var mulig å få en liten prat med Edvard. Og da fiksa kontordamer slik at jeg fikk et lite møte på en fredag. Og på enden av det møtet så sa jeg med Edvard at på mandag så skal jeg tilfeldigvis på slottet og takke kongen. Og dette her blir som å vandre fra den ene kongen til den andre. Så tok jeg en selfie. Jeg vet ikke, jeg tror ikke vi skal vise det. Og så ville tilfeldig at i løpet av samtalen med kongen så viste kjenner du han her, sa jeg. Hva sa kong Harald? Det disse har gjort, sa han, det er helt konge. Og jeg log ikke. Og ikke andre heller, og tenkte ikke over det. Men det var godt sagt.
så började jag tänka på, hvordan kan vi på heimebane här visa dere den honnör? För vi är ju väldigt stolta att vi har sådana ambassadörer och rollmodeller, du kan kalla det, eller kort och gott levande Nobelprisvinnare emellan oss. För dere är ju egentligen det enaste Nobelprisvinnare i medicin och fysiologi av någon norrman någonsin och kvinna, och det på över 120 år med Nobelprisutdelning. Och det på tjänst. Tänkte jag som så att jag måste pröva med ett lockmedel. Det samma lockmedel som jag brukade för att få en krigsveteran och Ragnar Ulfstand och sån i tale. Jag får pröva med ett kortprojekt. Och sätter samman ett alldeles så lite sådant. Och så sänder jag en liten föla uppover. Jag önskar att ha bägge två. För det är klart dubbel stas. Och efter tid så fick jag en mening på telefon. Det stod ring, det haster. Och jag lurte på vad det var nog som haster. Och underskrev Monica Molland Hansen. Och vad du är Monica? Där sitter hon, du må nästan rejsa dig och komma så jag får sjå. Ja, Monica. Ja. Slik ser jeg hun ut. Og hun var også mildest talt opprømt og glad for at begge to hadde sagt ja til det ønsket å komme hit på et sånt opplegg. Så blir det neste problemstilling, det var å finne dag og tid. Og vi prøvde flere, nei, da måtte hun være med for storskjerm på utlandet, nei, da var et kongelig besøk eller et eller annet. Så hele tiden, men så 23. Den går vi for. Selv om da Edvard kom fra New York, var det i går. Seattle, ja. I går. Så det er jo helt fantastisk. Så det aller siste som skjedde, det var, jeg ønsket jo at jeg skulle fortelle om sin historie, liksom fram til jeg fikk den sjeldne telefonen. Men så kom det et ønske nå i veka om at kanskje vi skal ta det i samtaleform, og at det blir litt mer folkelig. Altså når vi sitter her, så blir det sikkert jordnært, for å si det slik. Og slik var det, og så hadde jeg et forslag på Gunda Runde som sitter her borte. Han var klassestyret til han Edvard. Var det alle tre årene? Ja, ett år. Men det virker som det var tre. Ja. Et av forslagene. For vi hadde ikke noen kandidater, og så måtte... Ja, jeg må nesten for skam skulle stille selv, men tenkte. Så her sitter vi. Og nå er vi ferdig med innledende runde. Og Gunnar runde for øvrig. Vi er tilfeldigvis næreste nabo. Nabo har på runde sitt tid. Og han vokste opp på Gråsøya, for de som ikke fått med seg det. Så det er et eget kapittel, og han er korsanger i en mannsalder, og lektor på videregående i en mannsalder. Tilsammen blir det to mannsalder. Ja. Ok, da skal vi gå rett på sak. Jeg har hørt du, Gunder, sa, jeg håper lever så lenge at det får Nobelpris. Hva tid sa du det, og er dette sant? Ja, det er sant. Det var ikke på etterklokskap det. Det var et par år før jeg fikk den. Det var til og med på runde med Vettest, og da sa jeg det. Og det, jeg kom i Store Summers Posta i en ringperm der det stod Moser på. Du må dele den med Karsten Warholm. Men der fant jeg den som børsposten, det var sleie oppe på første siden. Han ventet i to år, ventet på at jeg skulle få noen ordentlig. Så det gjorde det, ventet jeg på, men jeg ventet ikke at det skulle skje så fort. Det var så vidt, kassett 50 når jeg fikk Nobelprisen. Og
det är alltså Nobelprisvinnare, det är folk i har sagt i sin bästa ålder på 70 omtrent. De är dubbelknapp, dress och slips och sånt. Och så kommer så här ungdomarna och går rätt in i Nobelprislistan. Det syns det är helt fantastiskt. Ja. Och så är det slik att det kör Nobelprisvinnare kommer från en plats. Det har ett upphav i en plats. Så jag lurer på om ni vill ta oss tillbaka en liten grann till era barndoms Skrävdal, men det är Öj. Eller Paradis. Jag vet inte kanske det blir lite av, okej? Hör du mig förresten? Ja. Ja, så bra. Jag trodde jag hade lite som hemlig här. Nej, så jag kommer då från Fosnavåg. Hette egentligen släkten vår hette Fosnavåg också. I sin tid. Jag kommer då från en gård som var väldigt hygglig. För jag blev då uppflaskad med dyr. När jag kom till så var det mest sälja. Och det att vara så nära naturen som vi var, och vi sprang över allt vi ungarna ute i vårt. Och så var så nära sjön, man kunde fara ut och fiska, men jag var så följsam att pappa sa att det kanske inte du ska vara med när vi ska fiska, du kan få vara med på tur men inte fiska, för må du ta livet av den fisken, pappa. Men nej, så det var fint, och så kunde vi gå över till gymnasiet att vi fick lov att gå där, för det fanns väldigt speciellt när jag kom till Oslo. Hvor bortskjent Edvard og jeg var at vi fikk lov til å gå på det gymnasiet i Ulsteinvik når jeg hørte hvordan andre folk hadde hatt det på skolen, så forstod jeg enda mer hvor fantastisk vi hadde hatt det. Og du, Edvard, på Hareid? Jeg bodde hjem. Jeg var født eller vokst opp 9 måneder på Haremsøya. Jeg flyttet til Hareid i 1963. Jag var där till jag flyttade till gymnasiet. Jag är också var väldigt glad i naturen, eller är väldigt glad i naturen, eller jag alltid funderade. Jag syns det är väldigt dramatisk naturen, och hver gång jag kommer tillbaka, selv om jag reist runt väldigt många platser i världen, så blir jag slått av hur fin natur det är här. Det är dramatiskt också när det är stygt vær, sånn som vi kom på Sulesundfärga idag, så var det ikke mye å se, men det minner meg om da jeg var liten, og ofte var vi på flø og sånn. Jeg synes det var veldig artig å se på sjøen, jeg synes det var artig å være på fjellet, jeg gikk på alle fjelltoppene, og det er noe det er minnet som sitter for livet. Når det gjelder gymnasiet, så har jeg også et spesielt forhold til det, fordi da vi kom dit, så opplevde jeg vel at vi kom til en relativt ny skole, var det, med lærere som hadde vært der. Mange av dem var også nye, og med en ekstra porsjon entusiasme og motivasjon, og det ble jeg inspirert av. Jeg opplevde vel at vi ble tatt ekstra godt vare på, som Maj-Britt sier, da vi da møtte andre, og også senere så våre egne barn, hvordan de vokste opp, så tror jeg det var veldig bortkjent. Altså, det var veldig spesielt å være der, det visste vi naturligvis ikke den gangen, men jeg ser nå i ettertid at mye av det vi har oppnått kan føres tilbake til de årene, for kanskje noe av det viktigste bagasjen vi har hatt med oss, det er at vi synes det er gøy med kunnskap i absolutt alle fag, og den kombinasjonen av norsk historie, fysikk, matematikk, kjemi og så videre, det er det som har gjort at vi kanskje har fått til det vi har gjort i hjerneforskning, for hjerneforskning er et fag som kombinerer absolutt alt. Så jeg tror at dere har en aksje med i prosjektet dere som var på gymnasiet den tid. Man har ikke snakket for mye med aksjer nå, men det er veldig.
men vi kan godt snakke om aksjer når det gjelder sånne ting, fordi en ting er natur og gymnas og sånt, så var det helt fantastisk, men selvfølgelig det å komme hjem igjen, jeg kaller det fremdeles hjem igjen her på Sunnmøre, så møter man familie også, så bror min og svigerinna mi sitter der, og de har betydd alt for meg. Så der støtter meg enormt, og resten av familien her oppe, så, og vennene våre. Men det som var så gøy med gymnasiet da, det må jeg bare få lov å si, at jeg kan ikke huske en lærer som ikke var engasjert. Så vi Gud, jeg ser så skeptisk på den. Og jeg husker Olga, kona di, Olga Runde, kom inn og klarte å få oss engasjert i å lære norrønt, og vi skulle til og med uttale det kunne hun, for hun kom fra Kvamsøya. Og vi hadde da Harald Bjerkland med fysikk som sa da at alle jentene, dere må bli ingeniører, og den tiden, men da skulle jente filme på noe sånt. Og venninnene mine mange av dem ble det, så det var kjempegøy. Og vi hadde Dagfinn Mona By som kom inn da med Erlkönig i tysktimene. Og rett før pappaen til Edvard døde, så fikk jeg lov å spille det til han. Og det var en så fantastisk stund å kunne trekke linjene tilbake til det fantastiske Erlkönig som Dagfinn Mona By kom med til oss. Og til pappaen til Edvard, og det var en så halv stund, ja. Og det var mange andre historier vi kunne fortelle. Fantastisk. Hvis vi går litt videre, altså, nå ser jo dere at det er dere omkranser av kor her. Jeg lurer på, det ville jo være trasig om det er dere allergisk mot korsang. Hva forhold? Hva forhold har dere til kor? Jeg tror jeg skal svare på denne. Så jeg begynte faktisk på søndagsskolen da jeg var 3 år, fordi jeg syntes det var så fantastisk å synge. Og jeg så noe på TV senere, det var sånn musikkbarnehage og sånt, men vi fikk i hvert fall synge på søndagsskolen. Og så var jeg på barnekor, og så var jeg på jentekor, så det var kjempegøy. Ja, jeg kan jo legge til at jeg tror at det er veldig, veldig sunt for folk som synger kor at de gjør det. Fordi jeg tror at det er sosialt, det knytter folk sammen, og det holder hjernen aktiv, og det er kanskje ekstra viktig når man blir eldre. Så jeg tror at det er en aktivitet som oppfordrer folk til å fortsette med. Men det var fantastisk å høre på dere i stad, altså. Den første sangen, den varmer nå alle hjertet, vil jeg tro. Ja, jeg hadde egentlig et spørsmål til den sangen, og det var jo hvorfor er noe av det siste vi glemmer det aller første vi lærte? Jo, ikke det vi lærte i går. Og det er logisk at det vi lærte i går husker vi i morgen, men har du ikke noe forklaring på det? Det er så spesielt, fordi Edvard og jeg, vi har snakket om at det virker nesten som at det hukommelsen vår er en løk. Løk, ja. Et sånt. Så det siste vi lærte, skrella vi av. Og så kommer du til slutt til kjernen, som var liksom det første du lærte. Og hva for det er sånn, kan du si, for det var vi enige om i går i hvert fall. Om igjen i dag, jeg vet ikke. Jeg er ikke alle så enige om det, men jeg tror det alle hjerneforskere er enige om er at hukommelsen er ikke noe du bare putter inn og så blir det der. Altså, det er noe som hjernen jobber med hele tiden, over mange år, ikke sant? Så hjernen, både bevisst og ubevisst, så tar det fram en minne og så jobber hjernen videre med det. Og hver gang den jobber videre med det, så blir det spredt og lagret mange, mange plasser, så det sitter så mye mer støpt. Så et gammelt minne er mindre sårbart. Det skal mye mer til for å fjerne det minnet.
fordi det blitt lagret så mange plasser, mens nye minner er fremdeles litt sånn labile og kan ødelegges mye. Så vi kan ta et ekstremt eksempel på det, ikke sant? Så hvis man blir utsatt for en traumatisk ulykke, bilulykke og sånn, så er det ofte at man glemmer alt som skjedde de siste døgnene, for eksempel. Ikke sant? Det er veldig vanlig. Og det er fordi hjernen trenger tid til å lagre. Det er noe som skjer passivt. Og det skjer under søvn, og det skjer også når du tar fram en minne. Så hver gang du husker noe, så jobber hjernen videre med det. Og da blir minnet sterkere. Men samtidig som hjernen jobber med det, så det legger den også inn litt, sånn at minnet endrer seg. Sånn at det at man da er ganske sikker på om man husker noe så langt tilbake, er ikke nødvendigvis sannheten. Nei, så det er ekstremt viktig at minnet vårt er en konstruksjon. Og når vi får nye minner, og det er derfor det er så farlig i sånne rettsaker og sånt, når det går kun på vitne forklaringer, fordi det er måten en spør ut folk på, det er måten en gjør den rettsaken på, som kan da få folk til å huske ting som er fullstendig feil. Men det som jeg også hadde lyst til å si, det var det vi snakket om i går, Edvard, i forhold til, du kan også regne og tenke på en løk, men det andre er å tenke på en bibliotekar. Så hvis du tenker på hippocampus, så jeg har nettopp kjøpt med et nytt smykke her, som er en hippocampus, det er en sjøhest. Og det er ikke havhest, sjøhest. og det, den må vi ha for å huske ting. Og når den blir borte, så får vi sånne problemer som Edvard sier, at da mister vi spesielt den minnen som er nært og tid. Men hvis vi tenker på den hippocampusen som en bibliotekar, og at den har gått så mange ganger til disse hyllene og hentet fram minnen, så kan på en måte til slutt, så trenger ikke du engang bibliotekaren for å gå dit, sånn som vi har sett med demente som plutselig kan begynne å synge en sang som de ikke har hatt mulighet til å hente. Så det var en idé som vi snakket om i går. Ja, nei, forstår det dere gjerne forskere, ja. men selv med Alzheimer, så er det mange som kan memorere dikt og sånn. Hvor det er mulig, altså. De vet ikke om hva det er i rommet, men er det litt samme? Ja, det er noe fordi minnet blir etter hvert lagret mange plasser igjen, ikke sant? Rundt om distribuert, ikke sant? Og det, det gjør noe at når Alzheimer begynner, så begynner det som regel i en bestemt del av hjernen, i tinninglappen, et område som heter hippocampus, som Edvard nevnte, og et annet område som heter entorhinal cortex. Det er ikke viktig med det navnet, men det er lokalisert, og da begynner det der, men da tar det ikke de gamle minner, fordi de er ofte spredt godt rundt om, så det er mye vanskeligere å fjerne det, mens de nye minner er mye mer avhengige av disse områdene som blir først utlagt av celledød i Alzheimer. Og så er det den hippocampusen som vi har snakket om, den er veldig viktig for det vi kaller som den dagligdagse hukommelsen, altså hukommelsen for hendelser. Men når vi begynner å få minnene våre over til sånn at det blir en sånn lært regle omtrent, så sitter den mye sterkere. Og det er det jeg også tenker på med spedbarn. At det er veldig vanskelig for deg å huske tilbake før jeg var 3 år, men det var noe typisk at det språket var ikke utviklet nok til at det du kan huske, men følelsene husker, og du kan lære veldig masse uten hippocampus. Ok, jeg forstår det her. Dette blir interessant også. Og nå er jeg kommet til spørsmål 3. Ja. Fordi vi snakker bare om gymnasiet. Jeg ser nå mattelæreren min fra ungdomsskolen sitte her også. Bjørn Pritz. Så hyggelig. Ja, det pleier sikkert. Ja. Vi snakket litt, jeg kunne ha en liten sånn kveld her. Og da kom det fram, altså, jeg skal ikke rippe opp i, som vi sier, rippe opp i eksamensresultatet på videregående. Og det var jo sånn at det kom i avisene. Men det var, hvem som var mattelæreren din? Nei, unnskyld, det er gymlæreren din. Og ikke tilfeldigvis er hun. Nei, det er bra.
Men i den forbindelse så forstår dere at det var kun den karakteren som var litt ullen. Og da sa han Gunnar, og det får han høre om det rett da. Jeg har aldri opplevd maken, Gunnar, hva du sa? Ja, jeg sa det at det en elev jeg har aldri blant mine hundrevis, jeg vet ikke hvor mange der må være til slutt. En eneste elev som har klaget på karakteren feil vei. Han sitter her. Han hadde fått for god karakter. Edvard var en uvanlig beskjeden elev. Han kvittet til litt nå, så jeg ser det. Men det var veldig forsiktig og veldig seriøs. Og det var ikke noe. Altså, med det samme jeg kom hit som lærer, så var jeg skremmende første gang. En ny lærer jeg hadde så prøvd det før. Og satte 30 stykker nede der og så forventningsfullt eller negativt på den der spirvipen som stod der fremme. Edvard så ikke på meg, han så ned i pultlåtet sitt. Og det tror jeg var veldig interessant, det pultlåtet, for det var veldig ofte fokusert på akkurat det der pultlåtet. Men jammen var det mye som kom inn i meg også. Så det var den eneste Edvard. Ok, dere forlet Julstadvik uheldigvis. Etter hvert, og vil dere ta litt sånn kort utdanningsveien, hva dere hamnet da? Hva dere gikk på og studerte? Og... Ja? Og min med, fra Edvard, da sluttet jeg, gikk ut 1,80 her, VG2, så han var der klasse. Og jeg var jo veldig spent på, Edvard har røde perler av noen karakterer, så han kunne velge å vrake, som det sier. Og han valgte å begynne å studere kjemi, og så vraket han kjemien like etterpå. Var det så kort? Ja, vel. Tok ikke så langt den gangen? Nei, og sommer 1983, da fikk jeg et kort fra det da. Flere kort, det ligger godt lagret, skal jeg si det. Leide noe leiligheter i 12.000 år? Ja, det gjorde det også, ja. Og så skriver han Edvard følgende. Dette har jeg fått lov å sitere. Kjemien har jeg vraket, så han velger å vrake. Han vraker kjemien. Jeg egner meg ikke for slikt. I staden skal jeg begynne på psykologistudiet til høsten. Om et utall år vil jeg enda opp som psykolog, nei, psykoterapeut. Og så parentes, klinisk psykologi altså. Og så kommer en ny parentes, ikke, med strek under, ikke rotteforsøk utenfor stegn. Vart det viktigaste samarbeidspartneren dere, det var alltid det. Og Marit, hun er altså, jeg er sikkert en del her som er en anstrengt forhold til Rotte, det er gjennom en tar det bra. Men Marit, hun skryter av Rotte sine, eller dere. Og det har de gjort flere ganger og markert, og nå skal de få sjansen til å knekke rotofobien, eller som sier til oppe i salen her, og fortelle Rotte. Altså, rotte er bare så... Dere ser det hjemme med hunden min som er der, og rotte er hunder i miniatyr. Og det er noen som synes at det er ekle haler, men ikke se på halen da, se på hvor de sitter og spiser, jeg ser så små ekkoene, de er så vakre, og de er så smarte, ja da, fado. vi fikk til og med oss rotte heimat, så ungene våre fikk leke med, og det var fantastisk, og de er så smarte, men det som er veldig viktig for oss, det er at altså, det slagordet vi har på vårt sitt senter, det er altså fikk på engelsk, for det er et internasjonalt senter, det heter da Excellent Science, det er selvfølgelig ekstremt viktig, men vi tror at det går ikke an å få virkelig topp forskning hvis vi ikke har happy people, happy animals og diversity. Så vi er den beste dyrstallen i hele verden, så vi har hatt folk da som kommer fra hele verden og ser på hvordan våre dyr her er. Så de lever da i et beriket miljø, og det er ekstremt viktig å respektere, eller minsten som lager oss støy, å respektere dyra når vi da har tatt oss til rette
og forske på det. Jeg håper ikke det min. Ok, det var vel talt om råttet. Men jeg mener det skal være en liten snutt du hadde med det. Er det? Ja. Men da må vi ha bare en sånn mini-introduksjon, ja. Fordi alle sliter av og til. Og summeringen, og det må jeg få lov å si til ordføreren her, når du sier at vi litt ekstremikere, vi noen summeringer. Og når vi kom til kongens bord i Sverige, så sa han, å, hurra for Skandinavia! Så vi hvert fall summeringer. Så det som så fantastisk med den... Får jeg lov å komme hit, eller? Hæ? Å, ja, men faen, du her. Han kan vel komme hit. Kom, faen, du, kom! Kom her, kom! Nei, så det jeg skulle bare si om... Knurra, de spørsmålene er dårlig. Nei, vennen! Ja, bare sett deg ned. Tusen takk, Ole. Ja, bare sett deg ned. Så, sitt! Sitt! Bra! Ja, det går bra. Så det som så spesielt da, med den videoen som jeg har lyst til å vise, det at jeg fant den en gang, og synes da at den illustrerer så innmari godt det å være forsker, det å være summering, det å ha ambisjoner, og never give up. Så hvis vi ser en smooth film, ja. Så blir det helt fantastisk. Oi, kjør her, det er allerede kommet. Oi, ja. Så musa har ett mål, og det er å få med seg kjekse hjemme. Oi. Sett den. Sitt. Skal dere si mer om utdanning før vi får lett til den biten? Jeg tenker på dette med forskertrangen etter hvert, og begynner å gruble på hvor ting henger sammen og virker. Hva tid begynte det? Jeg tror det begynte i det vi kunne tenke en tanke. Ja, det begynte veldig tidlig. Men det var lenge før vi begynte på skole, tror jeg. Fikk noe masse stimulering fra foreldrene mine. Jeg kjøpte meg bøker om all verdens vitenskap. Men det engasjerte meg så mye at jeg fikk noe mulighet til å reise til Tyskland for å kjøpe Einsteins relativitetsteori. Så jeg fikk noe tak i det. Jeg hadde ikke vært på bokhandelen på Harald, nemlig. Men så jeg tror... Og det gjelder helt sikkert også det, Margaret, at det var til stede helt fra starten av det. Men det som er at det hjelper ikke om det er til stede hvis ikke det blir stimulert, ikke sant? Og det var vel det vi opplevde, at vi fikk den stimuleringen som var nødvendig for å gjøre realitet ut av det. Så jeg ville allerede, da jeg var liten, så, ikke sant, en 10-åring, så jeg visste jo ikke om alt mulig, men jeg skulle bli dinosaurusforsker, for det var det store. Jeg gjør paleontolog, men ja, det var etterpå.
men jeg tror at det grunnlaget vi fikk senere her, det gjorde at, at det var mulig å, å omsette den drømmen til virkelighet. Men det må jeg få lov til å si, da. Og det, det var litt derfor jeg synes den der musa var så utrolig fin. Så, så i og med at Edvard og jeg, vi visste jo ikke hva forskeren var. Så når vi kom til Oslo og fant ut at det, det var det vi, altså, vi ville forske, så visste vi ikke hva vi skulle gjøre for å få lov til det. Så vi var sånn kontortravere. Så vi gikk fra ene kontor til andre, til så professorene. Så vi var godt kjent, tror jeg, blant der på Universitetet i Oslo. Det var de som skulle ha informasjon hele tiden. Så jeg tror vi måtte gå noen omveier, men det som var bra med det, det var noe at vi ble veldig uavhengige, og vi lærte å gjøre ting på vår måte, og det tror jeg vel egentlig er noe av det som hjelper oss mest av. Vi lærte det ikke, vi gjorde det, fordi ja, det var sånn vi var. Kjempestad. Ja, vi skal hoppe litt. Nå begynte, altså det, dere kom i kontakt med en forsker i England. Han heter John O'Keefe. Ja, han fikk jo Nobelpris i lag med dere. Var han en inspirator for dere? Forsker dere videre på hans problemstillinger på en måte? På en måte så kan du si det, fordi O'Keefe han oppdaget i 1971, da vi var små, da, så oppdaget han at det finnes noe i hjernen som heter plastceller, altså celler som koder for sted. De ligger inn i hippocampus, som er på en måte hukommelsesområdet i hjernen. Men plastceller heter det. Men så var det så mye som ikke var visst, fordi man forstod ikke hvordan det oppstod, og det var bare inn i et vakuum på en måte. Så det vi gjorde var at vi fant ut at det er et helt system i hjernen av celler som koder for plass, altså hva du er, på forskjellige måter. Og da fikk vi på en måte satt inn i et system av mange celler som jobbet sammen og forstod hvordan det ble til da. Så det er kortversjonen. Så jeg tror at vi hjelper O'Keefe litt, og han hjelper oss. Men det som var viktig, det var at vi var interessert i spørsmål og få svar på spørsmålene. Vi var ikke interessert i å lære en teknikk og så gifte oss med en teknikk eller en metode. Og det når man får lov å jobbe på en sånn måte at du stiller spørsmål og etter 5 år så får du svar, altså a la musa, så er det en så sterk belønning. At det er helt, så jeg prøvde liksom å forklare det til folk, så, fordi folk spør, hva er det som skal til for at det er dere holdt på sånn som dere er, så sier jeg liksom sånn lidenskap, som er en galskap. Men den lidenskapen, den nærmeste jeg kom, og der må Bjørn Pryks komme inn. Når du tar et mattestykke, du jobber med mattestykket 3-4 dager, og du har ikke sjans til å løse det, så plutselig så kommer en løsning. Den belønningen du opplever da, er bare så vanvittig sterk at du klarer liksom ikke å la være. Og sånn er det å forske også, at vi har fått lov til å jobbe med verdens beste folk som vil jobbe hos oss, og hjelpe oss å svare på disse spørsmålene her. Og det å få lov til det, det er en velsignelse. Det er fantastisk. Et annet, altså det samarbeidet, det snakket vi om, men nå skjønte dere at dere var på spor av, altså navnet gridcell eller gittercell, er det et navn dere har kommet på, det dere navn? Ja, vårt navn. Det er så litt morsomt, det var at det ble nesten årets ord i Norge, da. Ja. Men det ble slått av, det sjekket jeg da, i 2014, det ble framandkriger. Men vi står på en liste av det som nesten har dukt, da. Jo, men vi fikk jo skryt med språkrådet at det vi gitterceller på norsk, og gridceller på engelsk. Så. Men det er litt morsomt å si det, for jeg mener, når folk oppdager en blomme, er stjerne eller sånn, så ender det gjerne etter navnet som blir da navnet.
men vi syntes vi måtte ha et navn på oss selv som fortalte litt om hva funksjonen som et koordinatsystem, millimeterpapir. Nei, jeg lurte på det, men det dukker navnet også, dere har døpt de cellene. Ja, det ikke verst det, og det står i historiebøkene. Ja, vi skal nærme oss nå en lite avbrekk, et sånn korisk avbrekk, og klokka forresten, vi står i 20 steiner. Hva er? 10 på 20, ja. Da skal vi ha en liten, men før det, så dere har jo mottekket en rekke priser. Senest i år så var Hjernerådets forskningspris for fremragende hjerneforskning. Det stod mellom andre grunngivninger. Forskningen har gitt vesentlig ny forståelse av hjernens virkemåte, særlig epokegjørende av deres studier av stedsans som identifiserer evolusjonært ervervede hjernemekanismer til grunn for høyere mentale funksjoner. Det er jo enkelt, og det er kode for vanlige folk, ikke sant? Men kort fortalt, hvor dere vil sette ord på dette der? Nei, du kan si at stedsansen er på en måte stadsansen, jeg vet ikke hva man kaller det her på Sunnmøre, men det er på en måte innfallsport til å forstå hjernen, og grunnen er at det er såpass lett å forstå i forhold til for eksempel tenkning og planlegging og hukommelse enda til. For det er veldig lett å studere i rotte og i mus. Du ser om det. Ja, det er veldig godt utviklet. Du ser om det er veldig lett å måle og alt sammen. Da. Så det jeg mener med at det er en inngangsport til høyere mentale funksjoner, jeg mener bare at det er en av de enkleste kognitive eller intellektuelle evnene vi er. Og hvis vi forstår den, så er hjernen sånn lag at jeg bruker om at de samme prinsippene på mange funksjoner, og da er det på en måte kommet et stykke på vei også for å forstå vanskeligere ting, sånn som abstrakt tenking og så videre. Men jeg skriver også at jeg anser at denne forskningen kan være relevans for hjernesykdom, og ganske særlig for sykdom som påvirker hukommelse, slik som Alzheimer og demens. Sier det da? Ja, det jeg tenkte bare skulle si før det her, at vi har nettopp fått oss et nytt senter av excellence, og det er så hard konkurranse, så vi har hatt noen 20 år med senter av excellence, og det bruker å gi 11-12 stykker i år, nei, i Norge. Så vi har hatt det, og vi har fått noen nye 10 år, og det som det nye senteret vårt heter, det heter Center for Algorithms in the Cortex. Så da er vi interessert i å finne algoritmene, oppskriftene som hjernen bruker, som Edvard sa, for disse her forskjellige måtene hjernen vår løser ting. Og det er litt viktig også når det gjelder demens og andre hjernesykdommer, fordi hvis en ikke vet hvordan det normale fungerer, så klarer ikke du å reparere det heller. Og det er det som Edvard og jeg har vært veldig opptatt av, å prøve å forstå hvordan er det hjernen vår lager både hukommelsen vår, stedsansen, tidssansen til og med. Og er det sånn at det er ulike hjernområder bruker samme oppskrift, eller er det andre oppskrifter i hjernen? Og vi har også fisk hos oss, zebrafisk. Er det sånn at zebrafisken bruker samme oppskrifter som det vi gjør, og hva er det utvikling? Og det er så spennende. Men det er hemmelig. Det er det mest spennende vi har nå. Og der er det et sånt rotteres om å bli ferdig, og ikke aner seg. Men vi må vinne det reset. Det er det vanskelig å holde tett. Ja. Det er vist at kant er rett, maler kant. For det det dreier seg om, det er lærer du stedsans, lærer du tidssans på en måte. Og det viser seg vel at det er en veldig stor grad medfødt. Altså du har det nesten før du kan bevege arm og bein og råttene. Er det før jeg åpner øynene, før jeg åpner ørekanalen og alt sammen. Så det er vel egentlig ganske sterke indikasjoner på en måte. At du er født med stedsansen, det betyr at du er tvungen til å oppleve verden med den stedsansen du har. Så med andre ord, du vet ikke helt hva verden er og hvor, om ikke hjernen din er og hva på den måten. Ja. Og
okej, vi må bare runde om, men jeg har et spørsmål, for jeg må bare ta, altså, nå, vi har hørt forskjellige versjoner, hva var dere når dere fikk den telefonen som ingen andre nordmenn hadde fått? Hva var du, Edvard, for eksempel? Altså, jeg fikk nok ikke den egentlig da. Nei, for det som skjedde var at jeg var på et fly til München, og det flyet det landet da cirka klokka 12 da, mens offentliggjøringen var vel halv 12, tror jeg. Men, sånn at han, sekretæren i delkomiteen, han fikk ikke tak i meg. Men det som skjedde da jeg landet da, var at på mobilen så var det cirka 300 ubesvarte anmeldinger, og like mange meldinger og alt sammen, så jeg skjønte meg ingenting. Så stod det, da jeg gikk ut av flyet, så stod det en dame med blomster, så spurte jeg hva det her var for noe. Jeg hadde glemt at det var den dagen. Så visste jeg ikke det da, så sa det var et eller annet med Max Planck Institutt, for det var dit jeg skulle da. Jeg stod noe ingenting, da. Så ble jeg satt i en sånn bil da, og kjører gjennom flyplassen. Og så begynte jeg å sjekke telefonen, og da stod det en melding fra han, sekretæren i Nobelkomiteen, at ring mig genast, på svensk der. Men da begynte jeg å lure, og så tenkte jeg, ja, han skal vel ha en kommentar da, på årets Nobelpris da. Men, og så la seg mer og mer da, så stod det gratulerer, og så begynte jeg vel å skjønne det da. Men det var veldig uventet. Det var ikke uventet at det kunne skje en gang, for det visste vi, for jeg var innkallet til Stockholm mange ganger. Men det var veldig uventet at det skjedde det året. Det hadde ikke verket meg ble til det tid. Der var du, og du da? Nei, altså, siden jeg etterhvert var på vei til Tyskland, så var det jeg som måtte lede lagmøtene våre alene. Vi bruker nå lede det sammen. Og så fikk jeg en veldig irriterende telefon. Og så tenkte jeg, jeg teker ikke telefoner som jeg ikke kjenner nummeret til. Men så så jeg, dette er noe fra utlandet, kanskje er det Sverige. Og så tenkte jeg akkurat det samme som Edvard. Ja, men skal jeg nå ha oss til å uttale oss om vinneren? Så tenkte jeg, ok, jeg må ta den, men da ville jeg helst sitte på kontoret. Så jeg sprang på kontoret, og så tok jeg telefonen, og så sier han Jørgen at du sitter, ja. Og så sier jeg, ja, hva i alle dager jeg sitter foran PC-en min. Ok, ro ned. Og så sa han det da, og så sier jeg, nei, jeg tror ikke på det. Send meg en mail, du. Så skal jeg tro på det. Og så sa han, du må nå gå og hente deg en kopp kaffe, og så roer du ned, og så blir det bare et kaos. Og så sier jeg, jeg er enig i Trondheim, hvem er det som gidder å komme til oss der på grunn av Nobelpris? Og så kommer jeg ut der, og så var det statsministeren som ringte, og det var, altså det så ut som det er alle journalister, for det var stappfullt overalt. Og da hadde vært ute og hentet, men nå har jeg hilst på Monika som jobber hos oss, og forstår effektiviteten. Da hadde vært ute og hentet champagne, og det var ikke måte på. Så det var fantastisk. Og så kom Edvard her imot, og da sprøyte jeg flyet sånn som jeg er på siste turen til kapteinene. Da skal dere bare sitte. Da har jeg plukket ut en sang som skal være som en slags gave til deg fra Ære kommune. Og nå vet jeg ikke om det, du kjenner hverken sangen eller han som har laget den, men han heter Svein Møller. Ja, og uheldigvis så dør han bare 41 år gammel. Fantastisk talent, også med fotball og komponist og organist og i det hele tatt. Så nå skal vi framføre en sang til deg som vi reiser oss opp og så synger vi.
Husker du Svein Mølle? Litt eldre enn det. Det var fryktelig. Ok, flott. Da går vi videre. Vi var ferdig. Jeg hadde gleden av, som jeg sa, å besøke dere på Karolinstituttet. Og da når jeg var der, så jeg med kjølsyn at det var enorm internasjonal etterspørsel. Og dere, jeg tror universitetet var 40 forskere. Altså enkelt tror kanskje dere er alene eller et par, tre til. Nei, 150. 150? 30 nasjoner, er det vel? 30 nasjoner, 150 forskere, som dere administrerer. Og du må nå si at vi startet to stykker og to små unger når vi kom til Trondheim og fikk et bomberom som vi flyttet inn i og måtte bygge hele dyrestallen selv. Og da følte vi oss som erkesundmøringer. Men før jeg går litt videre på, så lurer jeg på, dere har jo, det dere driver forsker på nå, det med dette nye mikroskopet, og den biten, vi skal ta den, kanskje vi kan ta, hoppe litt, vi hopper jo litt langt fram nå kanskje, i mellomtiden så har dere forsket, og ved siden av det gridcellen å finne måten de virker på. Etter det, da har forskningen gått videre på en måte. Jeg tror Edvard må fortelle om hvordan han fikk tak i han forskeren som utviklet det miniskopet, for det sier igjen hvor fremoverlent vi er, og i den tilfellet Edvard. Det var bare kjempegøy. To ting da. Altså, det første du spør, vi har gjort noe etterpå, og det har faktisk skjedd veldig masse, men det er ikke bare oss da, det er hele hjerneforskningen som utvikler seg noe helt enormt. Det går like fort som AI eller kunstig intelligens, ikke sant? Det er veldig vanskelig å følge med, men det har også gjort at det vi gjør i dag, med den gangen i 2005, vi fant gittercellene, og for mange år etterpå så studerte vi AI-celler og fant ut hva de gjør, liksom, og hvordan de i dag så måler vi aktivitet til mange tusen av nerveceller samtidig, og da med oppløsning på mer enn 1000 ganger i sekunde, ikke sant? Så det er så enormt mye data at bare det å se mønster i de data er en utfordring som ingen menneskelig hjerne kan lenge, så ikke sant? Det blir veldig mye bruk for avansert statistikk og beregning, og det er en helt annen verden for kunstig intelligens. Det er en helt annen verden enn den vi var i for 10 år siden. Men en av de tingene vi har gjort da, som du nevnte, det er å ved hjelp av et veldig talent fra Kina, en som heter Wei Jian Song, er å utvikle et nytt mikroskop som veier bare 2 gram, og som er så lite at en mus kan bære det på høyde, og du kan se aktiviteten til tusenvis av celler. Det er veldig høy oppløsning, mens den musen da springer sånn som på det tårnet, for eksempel, som var på den, eller på den veggen, sånn som på videoen. Og det Michael da refererte til er hvordan fikk vi han til å komme hit, fordi han var egentlig, jeg møtte han tilfeldig i en drosje i Beijing, og han var da den der var mest, studenten som jeg var mest stolt over, så han skulle få lov å hente meg da. Så vi kjørte da drosje igjen en halv time, fordi Beijing er veldig stort, ikke sant? Men da fikk jeg høre at han var på vei til Nobelprisvinner på Berkeley, altså i Kalifornien, som han hadde lagt opp karrieren der da, og skulle lage mikroskop og sånn, men så overbeviste meg i løpet av den taxituren at egentlig så var det ikke bedre å komme til Trondheim. For det er noe med det å gripe sjansene, ikke sant? Så det tror jeg vi var relativt flinke til da. Så han, i løpet av de 4-5 årene nå går hos oss, så har vi da utviklet det mikroskopet og gjort det så lite og så fleksibelt at det går an å bruke det på helt frittgående
mus, og mus er det bare ca. 30 gram, ikke sant? Men det kan springe rundt når det affisert over det. Det betyr at vi kan da studere naturlig atferd og se direkte hva som skjer I aktiviteten til tusenvis av nerveceller samtidig inn I hjernen. Det som ikke er særlig med det mikroskopet man, før, altså det var en utvikling på 20 år da, men tidligere så var det mikroskopet, for det tofotomikroskop, det var 500 kilo, og nå det blitt redusert til under 3 gram. Og det mikroskopet kan du koble direkte på skallen til, til musa, og så kan du se på cellene som en stjernehimmel, fordi cellene har blitt genetisk manipulert, så når da dyra tenker eller opplever ting, så kan du se disse her aktivitetene, sånn som var på kjolen min som du snakket om. Du ser hvor det glittrer hver gang en nervecelle aktiv, og så kan du da bruke sånn kunstig intelligens til, for vi finner tusenvis av sånne celler som aktive, kan du bruke kunstig intelligens til å forstå hva det jeg prøver å fortelle oss. Og så ser vi da om det passer med det som vi har funnet før. Så det så spennende. Og der har vi kjernen, altså det så spennende, det så interessant, og alt som blir så spennende og interessant. Og jeg har sagt med musikken, altså. Da går du videre, og går videre. Fantastisk å høre på. Som jeg brukte også nevnt I starten, det med lidenskap eller passion på engelsk, det det som gjør det som gjør at folk får til ting, enten det musikk eller om det vitenskap. Eller sport. Jeg mener, det å ha så fantastiske folk som vi hørte her ifra. Har du møtt dem nå på Grosvold, har du? Ja, jeg har riktig historie. Jo, det stemmer. Ja, det var en lignende mot det. Ganske lukket ned til detaljnivå med han der. Det. Ja, og helt sant, og det som dette løpet her skal jeg vinne med, jeg skal hoppe over de hekkene her, sånn som Lussa. Ja, og vi offrer sommerferien for å trene for noen nye mål. Men et annet, noe annet som ble sagt, at dere kunne ta et patent på det mikroskopet. Hvorfor gjorde dere det? Hvorfor var ikke vi ekte sunnmøringer? Ja, ikke sant. Så dere ikke helt. Jeg halvt trønder. For det ble kommentert, at det jo ganske fantastisk. Og hvorfor? Det jo en endring I vitenskapen, at man erkjenner at hvis man kan komme langt, så må vi dele på alt. Altså dele på data, dele på kode, dele på utstyr og gjøre det fritt tilgjengelig, for da det flest mulig som kan bruke det. Og da får du også mest mulig ut av færrest mulig mus eller rotte, ikke sant? Så det noe med etikken her også, ikke sant? Færrest mulig dyr får mest mulig kunnskap. Og, men når penger blir underordnet, jeg tror det viktigste for oss det at vi får ny kunnskap og at det mange som kan bruke det. Ja, kort og godt ikke bremse utviklingen. Ja. Ja, det ekstremt viktig for oss at det vi kan, også pluss at, som Edvard sier, at vi vet at vi har det beste, og selvfølgelig så vil vi dele det beste, til at andre kan bli best. Det god fotteori, vet du det? Ja. Det vitenskapelig sammenheng. Det litt... Gunnar, du har vært veldig ordrike, du. Du må slutte å prate. Nei, men jeg kan ta ordene, men jeg kan gripe ordet da når du først har fått det. Jeg hadde lyst til å vride over på noe som veldig aktuelt for meg og min aldersgruppe, nemlig demens. Og det jo at... Det jo demensdagen, bare for et par dager siden. Og vi alle sammen her enten noen jeg kjenner, eller noen venner, eller foreldre, eller søster, eller til og med barn, kanskje. Jeg tenkte å vri over på demens, og jeg ser det var demensdagen for 2 dager siden. I gamle dager så snakket de om at å være hodeløse. Og jeg hadde svigermor, hun var nok så rask I replikken. Og en gang hun fikk
det var en som fortalte at mora til vedkommende hadde begynt å musse hodet. Og så sier jo Margit, ja, kan du forstå hva det vært etter alle disse hodene? Og andre, generasjon før, det snakket om et år for kalk, eller åndre for kalk, sa det til og med. Og jeg fundert litt på dette der. For det første så er det noe snakk om, nå er det gått over med mer sånn faglige ord, demens og Alzheimer går igjen. Og jeg lurt litt på, er det noen forskjell med diagnoser for demens og Alzheimer? Eller er det samme gruppe av hverandre Alzheimer, en særskilt variant av demens, for eksempel? Skal jeg ta den? Og min virker den? Ok. Nei, altså, demens er en sekkekategori, ikke sant? Også Alzheimer er kanskje den største gruppa av demens. Men demens er vel all slags forfall i intellektuelle funksjoner, altså i, ikke minst minne eller hukommelse, men også evnen til å planlegge og tenke klart, ikke sant? Men Alzheimer, det er en type demens som veldig typisk startet tilfeldigvis akkurat i det gjennområdet som jeg vet jeg bedriver og forsker på, som er veldig viktig for to ting. Det ene er stedsans, det andre er tidssans, altså evnen til å organisere hendelser i tid, og det tredje er ikke minst minne eller hukommelse. Så det er akkurat de tre som forsvinner i Alzheimers sykdom. Da. Mens demens generelt, det kan være mer variabelt. Altså, det kommer rett og slett an på hva for et hjerneområde det begynner. Og da blir det litt forskjellige utfall. Så det kan for eksempel være at man heller, hvis det er sånn, eksempel, da, en type demenser som er mer det man kaller frontale demenser, altså den fremste delen av hjernen, da er det mer på evnen til å planlegge og kanskje å holde det litt tilbake. Så, og typisk blir man veldig impulsiv og sier og gjør ting som man kanskje ikke burde gjøre. Sånt, så det er en annen type demens. Men så kort sagt, da, demens er en sekkekategori. Alzheimer er den største gruppen. Mye tenkt. Men jeg sa en gang til meg at jeg skal ikke begynne å være bekymret før jeg ikke finner veien hjem igjen. Og det er ikke så galt etter vårt del, da. Nei, ja. Det er navn da med oss, i min nærmeste, på å huske navn på folk. Og jeg bruker å unnskylde meg at jeg har hatt flere hundre eller kanskje tusen elever. Det er ikke rart at jeg ikke husker navnet der, da. Men jeg vet at det er bare en sånn skalkeskjul. Vil du meg vite? Fordi du er helt rett, altså noe av det aller første skjer i Alzheimer er at man ikke finner veien. Ikke sant? Og det er fordi det området som vi jobber med, der det begynner med celledød, er akkurat det området som er så viktig for det. Det å huske navn, det er ikke nødvendigvis relatert til Alzheimer. Det er vanlig med alder at man sliter litt med å finne det. Det tar litt lengre tid å finne navnet, og alltid finner ikke man det. Og det hvis du opplever det, så er det akkurat samme med meg. Jeg har også møtt mange tusen folk, ikke sant? Men jeg er relativt god på det, da. Jeg er ikke god på det å huske ansikt. Altså, til unnskyld til alle dere som jeg har sett i dag og ikke kjenner igjen. Bare for sagt det med en gang. Men du har et fint ord, Margaret. Interferens, det skal vi gjerne bruke nå. Ja. Så men hvis det er flere tusen folk du skal prøve å skille mellom, så blir det litt vanskelig til slutt. Ja, vet du det. Og så, altså, når Edvard og jeg bodde i Edinburgh, så hørte vi på norsk radio, og så hørte vi plutselig på en lørdagskveld Per Andersen, som var da vår fantastisk engasjerte, flotte veileder på doktorgradet. Og så fikk han da spørsmålet fra journalisten, ja, du så begynner å bli eldre, og jeg hørte bare sånn sier man ikke til Per. Han hørte bare sånn, så jeg så han for meg. Og så sa de, ja, du så begynner å bli eldre, du begynner vel å få problemer med hukommelsen. Og han ble bare så sur, og så sa han, nei, det er motivasjon. Så du trenger ikke å lære alle så nye navn på klassene dine lenger? Ja, jeg er noe lenge siden jeg slutter, da vet du. Ikke sant? men,
Det er jo dessverre som dukker opp plutselig og så forandrer både ansikt og hår, farge og brygg. Ikke sant? Det ikke så godt å kjenne deg igjen. Men det var et ord til da, som jeg sa i stedet, nemlig ord for kalka. Det noen slags, er det bare et ord, eller er det noen slags realitet at forkalking av åren til hjernen kan ha betydning eller noe sånt? Jeg tror det er ganske tynt, men altså, der er noe for eksempel en sammenheng mellom høyt blodtrykk og risiko for Alzheimer. Så ikke sant, så hvis det er dårlig passasje i blodårene, så kan det føre til tidligere Alzheimer, tidligere demens. Sånn, for du kan også få drypta, ikke minst. Men det er jo en grunn til at man ikke sier det i dag lenger. Jeg forstår at det kan sove trygt i kveld. Er det på her? Hallo, hallo? Ja, der var det. Ja, da er du frisk med deg, Gunnar, var det slik? Jeg har følelse av at jeg begynte å få litt sånn, bare tidssanse som begynner å sikte. Klokka vi står. Hva er klokka? 7:50, ja. Så vi må jo heldigvis, jeg forstår, det her kunne vi holdt på lenge, altså vi må gå mot en avrunding. Og nå har vi snakket litt om Alzheimer, og det var jo viktig på slutten. Du hadde en skildring om ute i Herre, du sammenlignet gjerne med et hotellrom. Minnepalasset, hører dere meg forresten? Ja. Minnepalasset var det sammenlignet med, og det var en veldig fin måte å bruke stedsansen til å lære seg kjedelige ting, for eksempel en handleliste eller sånne ting. Men det som fordi da kan du på en måte, for eksempel det som datteren vår tegnet i til Nobelforedraget mitt, det var et sånt minnepalass der vi skulle lære oss de forskjellige landene i Sør-Amerika. Og da tegnet hun da figurer som skulle minne deg om det forskjellige, så kan du bare ha en sånn mental gang fra rom til rom, og så plukker du opp minnet. Men det som er interessant, det var det som Gunnar sa, at du mister haudet. Og av og til så føler man det når man har hatt eksamen eller noe sånt, at man mister haudet, eller at eller får jernteppe. Og det også har vi sett i labben. Og da lærte vi dyr å koble sammen lukt med et bestemt sted, og så kunne vi se at det dyra fikk da et kart, et luktekart, som da fortalte når de cellene var aktive, så går du til det ene hjørnet, og da får du godteri, og hvis den andre lukta var aktiv, så fikk du et annet kart. Når da dyret gjorde en feil, så var ikke de cellene aktive. Og det er ikke rart da at det hauget var tomt. Så det er helt fantastisk. Det er jo derfor en del av elevene våre misforstått dette med hjerneteppe, og kaller det for hjerneteppe. Jeg nærmer meg sluttet her nå. Det er mye interessant å kunne, bare et lite, noe jeg lurt på, å gå, når jeg går på fjellet for eksempel, det å, i seg selv, det er jo en utrolig prosess, at synet ser, vurderer lengde, kalkulerer, gir beskjed til muskulaturen, at den foten skal stige akkurat så langt, og skal vri seg slik for å møte trykket, så skal alle muskelgruppene aktiveres akkurat passe, så ikke ramler ihop. Og det er steg etter steg etter steg etter steg for et samspill. Men midt oppi det her så kan du tenke store tanker. Jeg har hele store taler oppe på fjellet, alene. Når du kommer ned og setter deg ned, da kommer du opp. Er det noe med bevegelse og hjerneaktivitet? Skulle han gått når han hadde muntlig, for eksempel? Det er litt vanskelig å svare på, men det med å koordinere bevegelser og synsinntrykk og alt sånt, det trenger ikke mange nerveceller for å få til det, for en liten bananflue kan også få til det, ikke sant? Men det er jo sånn som taler en korallog, ja.
det med de store tankene, da trenger du den hjernebalken som viste dere som ligger ute på. Og det det som så vanskelig, og det der vi virkelig gjorde store gjennombrud i hjerneforskningen de siste 20 årene. Ikke sant? Og da, men altså når du sier hvordan koordinerer, det fascinerende i seg selv. Det, og det, samtidig som vi ser at det så mye fremskritt, så kan vi også være litt beskjedende, fordi hvis du gjør mange arter, og den minste av dem er en liten runddom som heter C. elegans, og den har 302 nerveceller, mens vi har 80 milliarder, ikke sant? Så, men i den lille runddommen med 302 nerveceller, så fremdeles så sliter vi med å, altså folk da, å forstå hvordan alle de 302 virker sammen, ikke sant? Så den koordineringen, enda til en liten runddom, så er det vanskelig å forstå. Så det sier at vi må være, selv om vi kan være imponert av alt det som skjedde, så er det langt, langt igjen før vi forstår igjen. Ja, det er store tider, altså. Det er utrolig interessant å høre på. Vi må bare begynne å avrunde. Jeg lager et sånt kronspørsmål til slutt da. Og det er det noe dere savner spørsmål om? Jeg savner så spørsmål, men jeg har lyst til å si tusen hjertelig takk til deg som ordnet det her, til alle kormedlemmene som du har fått med, som har laget fantastiske sang, til Gunder som sitter her sammen med oss, alle dere som sitter i publikum, og takk til Sunnmøre at dere har gjort Edvard og meg til Edvard og Maj-Britt. Men også, jeg tror det virker, ikke sant? Ja. Nei, jeg vil også legge til at vi setter veldig pris på alt det arbeidet dere har lagt ned først. Du, Svein, jeg vet ikke om du jobber med det her minst et år, ikke sant? Sannsynligvis mye lengre. Og alle korer som har jobbet og øvd og blitt så flinke. Og så vil jeg også spesielt takke deg da, Gunda, fordi da jeg sannsynligvis har sagt i en bisetning en eller annen gang om at om jeg kjente noen som kunne snakke med oss eller noe sånt, så sa jeg, ja, det må jo være Gunda. Så ikke sant? Tenkte ikke på at det gjorde at du måtte sitte her på scenen og intervjue oss. Beklager det. Men jeg synes at det er veldig sportig at du stiller opp og gjør det, og det er morsomt å se at du er akkurat den som jeg synes du var for 42 år siden. Da skal han Edvard også få sin sang fra Hareid kommune. Og hvem tror du det når vi snakker om kor og Hareid? Da er det ikke så mange å velge mellom, kanskje. Det er selvsagt Johan H. Grimstad. Og naboen din. Ja, der ser du. Ja, og da skal vi avslutte med Johan H. sin kanskje mest kjente sång som har kommet i salmeboka. Högt fra den himmelske kloren. Amor. Tidom på Oh,
skal dere få. Tusen takk. Ja. Bare glede. Stor glede. Vil dere sitte der da, for nå skal vi slippe til neste. Nils Jarle. Og da må jeg si det. Før han med Nils Jarle, bare gjør det klart du Nils Jarle. Før han slipper til, så må jeg si det når Edvard og Maj-Britt sa at de ville komme hit. Da hadde jeg et ønske om å få med en som hette Nils Jarle Sætre. Og jeg visste ikke om han og hva han hadde gjort. Men jeg fikk jo fort høre og vite det. Og så begynner vi å bli enda mer kjent. Fra Vartdal, hva hette den mora som han vil omtale her i kveld og hele den historien. Her ser dere bildet, se det bildet. Nyper bildet ikke av meg, jeg er til venstre nede der. Men hun som står til høyre, det er mor av Nils Jarle. Med Finnmarksbunad. Fra 1992. Jeg ante ikke at jeg hadde dirigert henne i flere år. Så det var et sammentreff som var ganske sjeldent. Dette bildet skal forstå på en stund. Vil du si noe før jeg, vi gjør det vi skal nå? Nei, du kan godt få lov å sette igjen. Ja. Til, vi er litt enige om at jeg og hun var fra Finnmark, og i og med at hun er fra Nord-Norge, så skal vi til ære for hun og minne om hun synge Nord-Norges nasjonalsang. Og jeg vet meg et land. Og bildet skal forstå. Så da må vi ha... Vil du ta det her litt, Jarle? Oh.
Det er litt rart å stå her, fordi at tidligere veka så begynner jeg å tenke på hvordan jeg startet det. Jeg fikk et spørsmål om det også. Og så begynner jeg å tenke litt mer tilbake i tid. Og det faktisk 30 år siden denne reisen startet, som gjør at jeg står her akkurat nå. Og det startet med en veldig alvorlig diagnose. Det var ikke mamma. Det er broren min, som er 2 år yngre enn meg. I 1993 så havnet han på sykehus. Havnet etter hvert på psykiatrisk. Fikk en diagnose schizofreni. Ganske tøft når lillebroren er stor som hjerte. Men det gjorde at vi startet med noe i familien med dette åpenhet. Ja, jeg fikk spørsmål på fest. Hvorfor broren var rapegalen som han brukte. Så sa jeg det, jeg har lyst til å høre på hva som er galt. Og da satt folk seg ned og så forklarte jeg hva som var galt med broren min. Og da fikk du allerede spørsmål igjen. Men også i resten av familien vår ble det veldig åpenhet rundt det her. Vi la aldri skjult på det. Og det kan være litt tøft å bygge med 600 mennesker midt på 90-tallet, for det var mye folk snakk. Men det gikk også så lungt at broren min stilte opp på NRK på Migrapolis for å fortelle om det. Jeg fikk telefon fra NRK og Kristian Strand om hva jeg syns om det. Jeg sa at ja, klart det, han er voksen. Han har kommet seg ut av institusjonene, han har jobbet. Han har tatt sitt eget valg. Så skal jeg se på TV-programmet. Og det var litt av en fortjening. Hva kan det handle om? Det handler om schizofreni eller mental helse. Det handler om ensomhet. Mennene til broren min sudde av ryggen når han var syk, for han hanterte ikke sykdommen hans. Så det var ganske brutalt, men det gjorde også en enda grunn til at vi bestemte oss som familie å være åpen rundt det her. Hun mamma, som er mor, så gjør hun hva som helst på sønnen din. Hun stilte opp som frivillig innenfor 20 år. Hun var en del av LPP, Landsforeningen pårørende innen psykisk helse. I 20 år stod hun på, og hun kunne sitte blant annet på telefonen midt på natten vidt fremmede og snakke med henne om deres problemer. Gjennom det hun gjorde, så skapte hun følgende tro og håp for folk. Hun var et talerør og en lytter, ikke minst for andre som var det vanskelig. Selv hun da satt i en veldig vanskelig situasjon. La oss flytte litt frem i tid. Jeg bodde i Tromsø i 17 år. Jeg var ofte hjemme, og helst hadde en jobb som gjorde at jeg kunne reise ofte hjem igjen. Jeg begynte der. Jeg tatt i september 2019. Det var siste turen jeg og mamma tok i lag. For da var det så vidt å komme oss rundt det vi kaller på Vartdal trekanten. Det er 2,2 km med bare flatt. Men det tok seg tid, og jeg skjønte der at det var det siste gangen hun mamma og jeg gikk på tur i lag. Jeg kunne ikke leve med at jeg var i Tromsø. Da ropte jeg til Tromsø, jeg fortalte sjefen min for lenge siden hva situasjonen var hjemme. Han hadde full forståelse. Og 2 måneder senere flyttet jeg hjemme til Vartdal. Og mamma, jeg fikk 3 måneder med henne. Og det er jeg veldig, veldig glad for. Der 1 måned var hjemme og 2 måneder på sykehjem. Hun døde da 16. mars 2020. Det blir sagt at du mistet deg 2 ganger. Når du får diagnoser. Og når du lager bort. Men for meg er det en 3. gang. Og det er 3. gang igjen. Det er absolutt den verste. Jeg kommer hjem igjen i september 2018. Mamma sier, hei Nisjale, kjekt å se deg. Og så gir vi hverandre en klem, og så drar jeg hjem igjen i november 2018. Kjem og setter meg i sofaen. Mamma ser på meg, så ser hun helt uttrykksløst. Og så ser hun, hvem er du, Sisse? Nei, hvem er du? Og jeg bare, hei, hva har skjedd nå? Og så går det 5 minutter, og så ser mamma på en minutt og sier hun, hvem er du, Sisse? Da skjønte jeg at min egen mamma, som bjærbelken i livet mitt, hadde glemt meg. Hvis ikke hvem jeg var lenger. Så jeg gikk ned på rommet, la om senga, og skal ærlig innrømme, da lå jeg gråt i 4 timer. For da visste jeg mest sannsynlig at hun mamma ikke kom til å huske meg.
hadde glemt meg. Og det stemte. Hun nevnte meg aldri med navnet etter den. Etter det. Og mamma glemte meg, men hun skulle ikke bli glemt. Derfor startet jeg prosjektet Topp som Dalsheimer. Jeg ville skape noe som ville ære henne og minne henne sitt navn. Så 16. mars 2021, et års dag da gikk bort, så jeg besøkte grava henne. Og så tenkte jeg, nå er jeg faktisk nødt til å gjøre noe. Jeg kan ikke bare ha tanke. Så jeg går med en runde. Jeg fikk litt spørsmål tidligere, det er på tur å være i fjellet. Jeg føler selv at når jeg går tur, så er jeg på min mest kreative. Av og til så tar jeg den litt overhand. Og det kan man trygt si den dagen, for når jeg kom hjem igjen, etter den turen, så setter jeg meg foran pulten, setter jeg meg med datamaskinen, og så lager jeg denne lille turen her. Jeg skulle gå fra det laveste punktet på havet til Galdhøpiggen høgste. Jeg kan starte på Årdal, men da har vi tur med 80 kilometer. Og så var det poenget at det skulle vare en stund da. Og så også, det her er midt under covid, så da var det en eneste plass du kan møte folk var i fjellet. Så det var en veldig fin måte å gjøre det på, og så har jeg lyst til å gå rundt det vakreste jeg har bytt på. Så det ble 700 kilometer, men samtidig så kunne jeg ikke bare gå rundt og kose meg for meg selv. Jeg måtte ha et purpose med det her, jeg måtte ha en grunn til å gjøre det. Og det var å samle inn penger. Kavlin Stutter ble helt naturlig for meg veldig fort. Og det er faktisk det at de har vunnet Nobelprisen, gjorde at når jeg googlet hvem jeg skulle samle inn til, da kommer han først. Så det var veldig enkelt. Jeg har jo hørt om det selvsagt, men det var, når jeg hadde kontakt med deg, så sa jeg selvsagt skal du nå samle inn til oss. Så det var jeg veldig glad for. Så da ble det den turen der. Og underveis så lagde jeg en video. Og den er litt for lang til å vise her, men jeg satt meg ned. Og så fortalte jeg om det tøffeste episoden jeg hadde med mamma, når mamma handlet på alle psykiater syk i Ålesund. For mamma nekta hun å godta at hun var syk. Så hun som hadde hjelpt andre mennesker, hun måtte tvangsinnlegge på alle psykiatriske. Hun ble hentet i politibil, og ganske en ting hun hadde kjempet mot, at noen skulle bli hentet i politibil, det var helt problem. Så det satt veldig, veldig djupt i henne. Og jeg lagde en video der jeg fortalte om hvor brutalt det var det ene møtet med henne. Og det som skjer etter den videoen var i grunn av en fantastisk ting. For da kontaktet masse fremmede folk meg og fortalte sine historier. Og så takket de meg for at jeg brøt tabu. Men for meg var det veldig merkelig. For det at vi har hatt åpenhet om sykdom og sånt siden midten av 90-tallet i vår familie. Så jeg følte ikke brøt noe tabu. Men jeg skjønte også samtidig at det kanskje, på det tidspunktet, kanskje ikke var innsamling som var det viktigste. Hvor mye penger skal få inn, men kanskje det å nå ut til folk. Og så, etter det, så fikk jeg en video som Maj-Britt og Edvard har spilt inn. Nå er det bare et lite klipp her av det, men jeg skal få se bare for få sekunder, så skal jeg skjønne litt mer. Ja, i media, på TV, i aviser. Og vi har sett hvordan Nils Jarle har vært i stand til å engasjere, til å få folk til å forstå hva Alzheimer er, fordi han opplevde det selv, i og mora si. Og da, når det kom i tillegg, så skjønte jeg at mitt prosjekt handlet ikke mest om å samle penger. Det handlet om noe folk. Det handlet om å få ut budskapet, det handlet om sette alle seg noen kartet, og gjør det jeg kan for å få det til. Så det var en veldig fin, reise i løpet av min reise, og gå gjennom de punktene. Så jeg gikk jo, så 700 kilometer og kom i mål, og så har jeg i grunn ferdig prosjektet. Tenkte det ble ikke mer av dette her. Og så fikk jeg forspørsmål foredrag, det er ikke jeg veldig glad i, men jeg begynte å gjøre det. Og det har jeg gjort nå i 2 år. Det hele foredrag som var i 10 og 20 minutter, det skal dere slippe å høre på i dag. Det er litt mer lunge, lenge. Men, så jeg har ikke tenkt å gå noen flere turer, selv om jeg hadde noen ideer om ting jeg skulle gjøre. Men Kavlin Stutter tok kontakt med meg i januar i 2023. Og så jeg mediterte opp for å holde foredraget i
Trondheim. Hverken deg eller da, jeg tror jeg tenkte på datoren. Det var på dagen da var meg bort, treårsdagen. Da holdt jeg foredraget til Trondheim på Kammelsuttet. Gjennom Kammelsuttet er det en veldig, veldig spesiell opplevelse. Men det som skjer da, der oppe, er jo at jeg er så heldig for å møte Mai Brydda, som jeg møter Edvard senere, og fikk være på labben som dere holdt på med. Men i det første møtet, Monika sitter her, driver jeg av en dame, som de sier nei til. Hun sitter med nesten med en gang. Hva tid skal du på neste tur? Vi må jo på ny tur. Jeg sa, nei, ikke på planen om det. Men da begynner hun så et eller annet. Og så da jeg holdt foredraget etterpå, så kom en forsker ned til meg, så sier han, du stemmer vi mangler. Og da tenkte jeg, ok, kanskje jeg må bidra litt mer. Og så, det med hjertekjære store, jeg har fått veldig, veldig mange av. Jeg er veldig takknemlig for alle rammer pårørende som kontakter meg. Forteller sine store, og kanskje jeg kan gi litt tilbake til deg når jeg svarer. Men det som virkelig trigger meg her, til å gjøre det på nytt, er en slags offentlig støtte. Det er sånn at forskningsrådet er jo statens organ for å gi støtte til forskning i Norge. På vegne av alle dere sitter her. Og bare for å vise deg med summer, så går det 39 millioner til forskning på global helse, 60 millioner til samfunnsutvikling som drevne forutsetninger, 780 millioner til samarbeidsprosjekter for å møte utfordringer i samfunnet og næringsliv. Det siste jeg prøvde å google for å finne hva det var, for det siger rundt så mye til meg i alle fall, men det gjorde jeg ikke. Og så er det det. Samlet demenskoster for Norge er 96 milliarder kroner. Det helse ute er 50, og det som er relatert til tapt arbeid er ca. 50. Og rett før jeg skulle gå tur i år, i vår vega lokale vismørenhet, så var det en sak om at det var 9,7 millioner til forskerprogrammering i mattefaget. Så da er mitt spørsmål. Hvor mye får grunnforskninga i støtte fra Forskningsrådet? Hvem vil si etter? Ok. 8 millioner. Tenk på det tallet. 8 millioner. Det er ikke noe galt med andre ting, men kanskje fordelingen ikke helt stemmer utenfor de utfordringene vi har innenfor helsevesenet i fremtiden. Og i hvert fall til å se på hva kostnadene er. Så her bør det. Og det gjorde meg fortvilt, på vegne av alle de rammer, og ikke minst de pårørende. Og det gjorde meg på godt summers eitrande for banna. Så jeg bestemte meg for å gå ny tur. Og det ble det. Og da gikk jeg fra, i år så gikk jeg fra Ås, i Lofoten opp til Finnmark, og det er naboet der mamma kommer fra, litt for å hedre henne. Det var nok en veldig fin tur å gå. Men, det som er enda viktigere da, hvorfor må vi bidra? Hvorfor må staten bidra? Hvorfor må vi privatpersoner og bedrifter bidra? Jeg skal fortelle en historie. Jeg er en dame, eller jeg får et anrop, et utkjent nummer. Jeg tenker, jeg skal ta den. Så tar jeg den, sier hei initialet. Den sier jo hei initialet. Den sier hei navnet, og sier hva jeg ga. Det der er dame jeg ikke har pratet med på ett år. Og før det har jeg ikke pratet med på 20 år. Men likevel så skjønte jeg på hei initialet at dere ga. Samtidig skal vi si at jeg visste at samboeren var dement. Så sier hun til meg, takk seks på ettermiddag, sier hun, vet du hva, jeg heter så sikkert på tre natt. Og så sier hun at jeg er helt uslipp, jeg får ikke hjelp, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Og så sier hun, og nå har han begynt å slå meg. Han har slått meg flere ganger i dag. Og så, jeg har ikke noen medisinsk bakgrunn til å hjelpe på, så jeg tenkte, ok, da må vi prøve å finne ut hva som er gjort, ikke gjort, så sitter vi og prater stående. Og så oppdager vi det at den eneste du ikke prater med, er Hassin fastlege. Så vi blir enige om hun som kontakter fastlegen hans. Jeg ringer hun en vek senere. Da var hun overlykkelig, da hadde fastlegen vært der, skjønt alvoret, og bedt om at han ble lagt inn umiddelbart. Det går 2 måneder. Jeg hører ingen verdens ting. Så jeg ringer henne. Dama er helt nedtrykt. Og sier, hva har skjedd? Nei. For en veke siden fikk jeg svar på søknaden min. Og det var svaret avslag. Og vet du hva grunnen er? Hva stod i avslaget? Han var ikke syk nok.
Han kunne ha drept hvor lite det var han stod. Et feil slag og havnet på fyren. Han kunne ha drept. Men han var ikke syk nok til å legge seg. Hans, hun skulle ta seg av han fortsatt. Nå det sånn at dette her var januar i år. I mai fikk han permanent plass. Da fikk jeg en tekst med det. Og så stod det. Det er så godt. Nå slipper jeg å være redd lenger. Ingen skal ha det sånn. Det er ikke riktig. Det samme så... Så alle kjenner til kanskje fest der med Eivind Storsjø. Jeg hadde foredrag på Aukra på torsdag. Og da traff jeg Eivind Storsjø. Og tenkte jeg, han måtte ta med seg kona sin Bjørg fra Ålesund til Aukra for å få den hjelp han trengte. Det skal ikke være sånn. Det skal ikke være sånn at du bor på feil siden fjord eller på feil siden fjell. Og skal få den hjelpen der og den hjelpen der. Og vi bor i samme landet. Så her har kommunen en vanvittig jobb å gjøre. Så, og dette her er, dette er ei historie. Det er hundrevis av sånne store her ute. Og det er derfor vi må gi penger til dette her. Sånn at de som er forskere kan gjøre det de kan for å finne en kur sånn som vi slipper for det hjertekjære store fremtiden. Skal jeg vise dere et kjapt liten video med min far. Etter den videoen der jeg snakket om hvordan det var med mamma på alderspsykiatrisk, så lagde jeg en video på 15 minutter med pappa på Facebook, og den var vanvittig nådde så mange, og var utrolig tall, veldig hyggelig. Så bare hadde lite utsnitt av den der. Mamma har jo sin sagt i flere år, men du har aldri tidligere. Tok hun like med på mobiltur, eller tok hun med på dans og sånt, og selv om du visste at hun kunne bli rasende og sint og lage et masse bråk for deg i flere timer, så hvorfor gjorde du det? Jo, for det at hun skulle leve. Jeg skulle jo fortsatt være med og leve. Jeg synes det var veldig viktig at vi ikke stoppet opp, at vi prøvde å... Vi var jo på dans og koset på restaurant og på mobiltreff. Vi prøvde hele tiden. Av og til var det feil, så ble jeg sint. Det ble sånn... Men det gikk en stund så rettet, alt rettet seg. Men min målsetning var at hun skulle få lov å leve. Fortsette å leve livet på en måte. Og det tror jeg det hjalp oss begge to til. Ja. Det er klart, samtidig så det oppstod jo mange ubehagelige episoder med at mamma ble sint sånn. Du måtte tåle mye. Ja, det er jo greit. Det lærer du gjennom livet, det må du i arbeidslivet, du lærer det, og du lærer det i ekteskap, at man må være fleksibel. Og, ja. Vi var jo glad i hverandre, det var det viktigste. Og vi var jo enige om å hjelpe hverandre og ta vare på hverandre. Han der har det mitt største forbilde. Og han... Sammen med alle andre pårørende av sin kjære gjør en fantastisk jobb. En helt uvurderlig jobb. De skaper trygge rammer for sin kjære. Men det som jeg synes er viktig med det her er at sammen med hva vi skjuter med, når mamma var utagerende, så låste ikke han pappaene inn på et rom eller inne i huset. Han tok meg ut. Han tok risikoen på at hun ble rasende. Og det ble jo gjort etter selv flere ganger. Neste dag så gjorde han et nytt igjen. Da tok han meg ut allikevel. For det er jo sånn at uansett hva type sykdom et menneske har, da har vi like mye rett å være samfunnet deg som alle andre. Og takler ikke vi andre, så får vi finne en måte å gjøre det på. Så jeg er utrolig glad for at mamma kunne fortsatt ha et fint liv i siden av. Og det kan en Alzheimer pasient ha. Så... Pappa sa alltid en ting som... Jeg er veldig, veldig glad for, og det er at når mamma var utagerende og det var vanskelig eller rasende, sint eller sånn, det var litt vanskelig, så sa pappa det samme. Det er ikke å gjøre under sykdommen. For det er jo sykdommen som gjør at den fører på sånn som jeg gjør. Så husk det, ta gjerne med dere det, og så, som jeg sier, jeg kan ikke nok snakke om åpenhet. Tør å være åpen. Jeg møtte mange på mine foredrag og sier, jeg sliter med å få moren min til å være åpen om det, jeg sliter med den å være åpen om det. Jeg er helt sikker på, i det øyeblikket du tør å være åpen om det, så blir livet ikke klare. Uansett å si syk om det, altså er det andre.
For det er lettere kanskje for samfunnet rundt seg å forholde seg til det. Og det siste, det den kjærligheten som kan være med to mennesker når den ene er syk. Og mamma og pappa, eller sin pappa var fra, mamma var fra Hammerfest, og jeg bodde i Tromsø, så brukte jeg kvart å reise til Nord-Norge på mobiltur. Tre veker, så kom jeg hjem igjen, og så når hun pakket pappa ut av mobilen på pendelen. Neste morgen så våkner jeg, så sier mamma og pappa, så sier hun, hva tid skal vi til Nord-Norge? Da pappa, hva han gjorde, han pakket mobilen, kjørte nordover igjen i tre nye veker. Det gjorde han to år på rad. Det er kjærlighet. Da skal jeg avslutte. Med en historie. Som alene gjorde verdt det for meg å flytte hjemme. Jeg ga opp karrieren min i Tromsø, jeg ga opp et nettverk jeg har der, for at jeg ville lære seg for mamma og pappa. Selv om jeg visste ikke noe kort tid med mamma. Mamma, jeg fikk en måned med å være hjemme. Når jeg sett 8 veker i livet sitt, så havnet jeg på sykehjem. Jørstad. Og jeg er inne og besøker på en lørdag, sitter i dagligstua. Hun enser ikke meg, hun sier ikke hei, hun bryter seg om meg. Jeg prøver å snakke til henne, bare overser det fullstendig, og sier, ok, eller erfaringen, så sier jeg, det er ikke vitsig å være lenger, så jeg drar det. Drar tilbake på søndagen, og sitter ikke i dagligstua. Jeg går mot rommet inn og åpner døra. Mamma står 2 meter innenfor døra. Og så slår hun opp det fineste smilet du kan få fra mamma. Og så kaster hun seg rundt meg, og så klemmer hun meg ut. I 3-4 minutter. Vi sier ingenting, vi setter oss ned. Vi setter oss ned sånn der, sitter heller sånn som der i 2 timer og bare ser på hverandre. Det var ikke nødvendig å si noe. Dette er et bevis på at uansett hvor sent er sykdomsforløp som Alzheimer, så kan du få veldig, veldig fine stunder. Og som sagt, jeg kan ikke si noe. Den stunden der er det fineste minnet jeg og mamma. Og det har ikke fått, valget flyttet hjemme. Og det er ekstremt takknemlig for at jeg tok det valget den dag i dag. Så, selv om du ser det tomt ut av det, så husk, det kommer dine øyeblikk med din kjære. Jeg er jo sunnmøring, og sunnmøring er glad i penger. Så, innsamlingen pågår enda. For 2 år siden jeg samlet inn, så var målet mitt i utgangspunktet å få en 300.000. Men jeg gikk ut til media og sa jeg skulle ha 1 million. Det var for å få medieoppslag. Og jeg fikk 1 million for 2 år siden. Nå er vi bikket 500.000 i år. Jeg synes det er en fantastisk sum, for de 500.000 kom kun fra privatpersoner og en demensforening. Og at privatpersoner er dagens tøffe økonomisk situasjon. Jeg har gitt like mye som jeg gav for 2 år siden. Det synes jeg er veldig imponerende. Jeg er ekstremt takknemlig. Men jeg har ikke tenkt å gi meg. Jeg skal fortsette med prosjektet. For vi trenger hver krone. Så jeg gleder meg til prosjektet. Det er det jeg holder på med. Og så håper jeg at en vakker dag, så om ikke alt for lenge, så ligger det svar. Så tusen, tusen hjertelig takk for meg. Han som har skrevet arrangementet til denne sangen her, han heter Vidar Skogli. Han døde av Alzheimer i fjor. En kollega og dirigent for Stranda blander kor i en mannsalder. Og familien er veldig glad for at vi ærer også Vidar Skogli for Stranda på den måten her. Før vi synger siste verset på norsk. Oh.
Ok, da vil jeg gi ordet til ordføreren i Herøy. Kjære Margrethe, da han Svein ringte og spurte om jeg ville komme og med litt av helsing til deg, så kunne jeg selvsagt ikke si nei. Når han blir gammel, så er det ofte sånn at han gruer seg litt mer kanskje til å stå framfor store forsamlinger. Ikke nødvendigvis for at det er så farlig, men kanskje han glemmer det han skal si. Og jeg liker best å prate uten manuskript. Og jeg tar sjansen i dag på å gjøre det samme. For jeg regner med det at skulle det gå ball her oppe, så har jeg noen som har full forståelse og kunnskap om at sånn kan det gå. Du skal vite det, Marit, at vi er stolte av deg i Herøy. Vi er stolt av det du har fått til sammen med gode medarbeidere, for det vet vi alle som har levd et langt liv, at skal vi få til noe, så må vi samarbeide og stå sammen om ting. Herøy er verdensledende når det gjelder maritim teknikk, fiskeri og alt mulig sånt. Så det er det vi er kjent med, og det vet vi. Men jeg hadde ikke trodd at vi skulle få en liten jente oppvoksen i Hennabakken ute i Fosnavåje til å bli en verdensstjerne. Det er du blitt, og det er helt fantastisk. Ulstein har sin Karsten, vi har vår Maj-Britt. Du må være en fantastisk inspirasjon til unge jenter som vokser i området vårt her. Det viser seg at det går an å komme fram i verden uten at det har med båtbygging, med verft og med fiskeri og med alt mulig sånt. Har han evnen, og ikke minst har han viljen og innsatsstyrken, så har du vist at det går an. Vi har ikke noe som heter sånn æresborgerskap i Herøy. Hadde vi hatt det, så hadde du selvsagt vært helt naturlig. Men jeg vil bare nytte høve til å takke deg igjen for det arbeidet du og dine medarbeidere har gjort. Og så regner jeg med at siste kapittel er ikke skrevet. Da vil jeg bare sitere han som var sjef for patentkontoret i Amerika. Han skrev til presidenten i 1912, så skrev han følgende: «Nå tror jeg det at alt som kan finnes opp, er oppfunnet.» Vi vet det at han tok skammelig feil, og sånn er det vel også med det arbeidet dere skal drive med. Om dere har nådd langt, så er det alltid utfordringer som står foran dere, og da vil jeg med denne lille blomsterbuketten her få lov til å takke for det fantastiske arbeidet dere har gjort, og ikke minst ønsker dere lykke til med det arbeidet som dere står foran. Tusen takk, Barbu. For dere som ikke kjenner meg, Annika Brandahl. Men jeg tror også ganske mange av dere kjenner meg fra at jeg ofte står i døra her, for jeg jobber jo her på huset. Så det å få besøk av våre fantastiske, dyktige folk her i dag, både
fordi at det Hareid som min heimkommune, men også her i Sjøborg, så må jeg nok si meg litt enig med Stian, som innleier her, med å si at det var fantastisk å få verkskap i dag. For meg så blir det litt dobbelt opp. Og jeg kunne ha hørt på dere i mange, mange, mange timer til. Det var et fantastisk opplegg, så jeg må bare nytte høve også til å si tusen, tusen takk til Svein, som tok initiativ til dette her. Og har samarbeidet med oss på Kulturkontoret, og det har vært helt utrolig flott å sitte her i dag og se sluttresultatet. For jeg tror ikke jeg kunne forestille meg det når du kom på kontoret første gangen og fortalte meg og Leif Ringstad som kultursjef dette her. Det ble om mulig mye, mye fantastisk, mye bedre enn vi tenkte første gangen vi hørte om det. Men det var veldig inspirerende da også. Ja. Så, men kjempeflott. Og så skal jeg få lov til å bringe helsing til deg, Edvard, fra Hareid kommune. Og det å få høre dere her i dag fortelle om den reisen dere har vært med på, og for å se hvor viktig Ulstad videregående var, så det er jo utrolig flott for oss som bor her nå og blir minnet på at vi har den flotte skolen, den flotte øya, regionen vår, som gir ungdommene våre rustet til å ta de valg og muligheter som er, enten det er at de skal bli Nobelprisvinnere, eller Karsten Warholm, eller Fredrik Aursnes, eller at vi skal bo her og ha det fantastisk flott og elske bygda vår som vi bor i, og naturen vår, som du peker på, er så utrolig viktig. Så det, med det så vil jeg egentlig bare ønske deg også å komme opp. Og så må jeg si, jeg satt her og tenkte i dag at jeg skulle ønske at denne historien som dere forteller her, ble kjent for enda flere, spesielt for ungdommene våre som vokste opp. Og jeg håper virkelig at vi kan få høre dere enda mer, både til ungdommene våre i Hareid og i hele regionen, for å de skal se at det er muligheter til å gjøre akkurat det dere vil når dere vokser opp. Og ta tradisjonelle valg eller utradisjonelle valg, gå ut og oppleve været, komme tilbake. Jeg skulle gjerne sett at dere sa at dere skulle flytte tilbake, men jeg forstår faktisk da at det er litt vesentlig at dere har holdt til i det miljøet i Trondheim, så det også er vi veldig glad for. Men skal dere finne ut at dere skal flytte på dere, så er dere hjertelig velkomne hjem til Sunnmøre. Yes. Tusen takk. Tusen hjertelig takk, og da skal vi avslutte med en sång.